Ja, fora. Vi merker Beyond, eller Itchy. Itchy, ja. Beyond er butikken. Itchy er merket. Itchy. Og den må vi kunne starte på 200 kroner. 200 kroner starter vi på den. Størrelse, ja. Hvilken størrelse er det, Roar? Medium størrelse. Medium. M for Madagaskar. 200, hører vi 200 kroner for denne jakken? 200, hører man 200 for denne jakken? Nei, ja. Jakken koster altså, den er verdt noen hender da. Det har vært over 1000. 200 kroner, og den kan da selvfølgelig byttes. 200 kroner. Da legger vi den vekk litt. Da legger vi den vekk litt. Det går ikke, hvis ikke noen byr 200 kroner for, så legger jeg bort altså. Da har vi en genser. Flisjakke, VM flisjakke, ja. Det er den offisielle VM i Telemark jakka. Den begynner å bli utsolgt, så det begynner å bli få an. Det er da en flisgenser med norske plagger på, og det er den offisielle som vi solgte i sted også. Den er størrelse medium. Medium er størrelsen. Gå rundt og vise den, Roar. Gå en liten paraderunde nå. Vi starter på 200 starter vi på. Vi starter på 200 kroner. 200 kroner er bud her. 200 kroner er bud. 200 kroner er bud. Det er faktisk den du har på deg, ikke sant? Du har på deg en sånn, ja. Da har vi en modell med jakka på. 200 er bud. 200 kroner er bud for denne flisjakka i, det er den offisielle VM i Telemark. Flisgenseren. 200 kroner er bud. 200 kroner første gang. 300. Nå skjer det noe her. 300 der, og da hadde vi 350 der, da er det. 350. 350 kroner. 350 kroner er bud. 400. 400 er bud. 400 kroner er bud. 400 kroner første gang. 400 kroner, eller hører vi 450? Nei, vi gjør ikke det. 400 kroner, 400 kroner andre gang. 450. Hæ? 450. 500. 500 første gang. 500 andre gang. Solgt for 500.